Ja, nå vi kommet hit i dag på politihuset Valdres, og nå vi oss driftsenhetsleder for Valdres, Arnstein Alund. Gratulerer med nytt hus. Jo, takk for det, takk for det. Du fornøyd med huset? Ja, altså, det ser jo veldig bra ut da. Vi har jo hatt en lang sånn, byggeprosess, og vi glad vi der vi i dag for å se det. Og så slik sett så ser det veldig bra ut. Hvor lenge har dere drevet på nå, Pussav? Ja, det har gått over noen måneder. Fussa ble jo hele underetasjen bygd om, for det var jo posten, ikke sant? Ja. Som hadde kontornere. Når det var ferdig, så har vi målet og tatt gulv og så videre oppe her, så pusset opp andre etasje. Så ja. Da har vi to etasjer. Hvor mange er det som jobber her nå på huset? Ja, vi er rundt 35. Du har kanskje noen nye finesser. Jeg ser at du begynner å bygge opp et nytt rom her med en del tekniske ting. Altså, det blir jo ikke så mye nyvinning egentlig, det er jo stort sett å videreføre det som har vært, men i andre rom. Men vi har jo fått litt bedre fasiliteter både når det gjelder dette med krimteknisk rom som vi bygger om, og et rom hvor vi tar bilder og fingeravtrykk. Det er jo, vi får mye bedre fasiliteter på det da, enn vi har vært før. Hva kan du si om kriminalitet og slik i Valdres? Kan du si noe om utviklingen? Har det endret seg? Er det stabilt? Nei, altså kriminaliteten i Valdres, den har gått ned. Og det gjør den jo hele Norge egentlig. Ja. Så vi, og spesielt vinningskriminalitet, det er jo nesten borte. I forhold til, på å si, den tiden, går noen ti år tilbake. Jeg er jo en gammel kar, jeg har vært på jobb her siden 1980. Ja. Og på 80- og 90-tallet så hadde vi jo veldig mye hytteinnbrudd og bilinnbrudd og slike ting. Det er jo helt borte. Så, er det nye ting som kommer? Tenk på forhold til narkotika, altså rus, kjøring med bil, sånne ting. Er det? Ja, dette er jo det store spørsmålet, for vi lurer jo litt på det, ikke bare vi, men hele politidistrikt egentlig, og hvorfor på en måte kriminaliteten går ned såpass mye som den gjør. Vinningskriminalitet er jo en stor årsak til at det går ned, som vi sier. Og så er det kanskje en del, jeg tror det er en del ting som vi ikke greier å få fatt i, på nettet blant annet. Det blir jo mer og mer ting flytt over på, tror vi. Så dette er vanskelig å svare på. Jeg tror vi må ha en bedre analytiker enn meg til å gi et godt svar på, rett og slett. Sånn, men tenk på den flyktningestrømmen som har til Norge for tida og hele Europa. Er det noe som påvirker dere som politi? Altså, har dere flere arbeidsoppgaver med tanke på det? Lokalt så så er det opprettet mottak, både på Tonsås og nå kjenner jeg på Lundeskogen. I tillegg så er det jo flyktninger på Valdres Høyfjellshotell. Det er jo ikke å regne som et mottak, da, men det er noen der. Vi har jo fokus på disse mottakene, men... Men det er ikke noe sånt som dere må gjøre, noen oppgaver som dere må ta og gjøre der? Ikke annet enn å følge litt med. Og så ha kontakt da med først og fremst ha kontakt med mottaksledelsen, slik at vi skal kunne forebygge et eller annet. Det er jo mesteparten av de flyktninger som kommer fra Syria er jo helt vanlige folk som meg og deg, så det er ikke noen grunn til å tro at det skal være så mye bråk, men det er klart når det blir slik som på Tonsåsen med mindreårige enslige som blir stuva på den, så er jo det utfordrende, selv om du ikke er asylsøker. Ja, det er klart. Men det har ikke vært noe problemer. Men. Nei, men det ser veldig bra ut, og så du får gratulere med nye lokaler. Jo. Og ha en fin arbeidsdag, Geir. Ja, jo, takk for det. Ja.